God dag, studenter. Vi skal regne en gammel eksamensoppgave. Den fra 1993. Skikkelig gammel. Dette at det står oppgave 13, det skal dere ikke bry dere om. For det jeg har gjort, det å gå gjennom en del gamle eksamensoppgaver fra forskjellige år, og de nummerert. Og jeg har plukket ut de som jeg tenkte kunne være interessante også i dag. Og det denne oppgaven så absolutt. Så her den. Hva går den ut på? Ja, la A være området som begrenset av disse fire linjene i XY-planet. Og la P være en plate som akkurat dekker A. Og så skal vi bruke polarkoordinater, står det, til å beregne massen til P når massetettheten gitt ved dette uttrykket her for rho xy. Ja, her nå et gunstig tidspunkt å pause videoen, for nå kan du tenke litt på hvordan ville du løse denne oppgaven. Så skal jeg ta og snakke litt om hvordan jeg tenker når jeg løser den. Ja, for det første, hadde nå denne massetettheten vært konstant, så hadde jo saken vært grei. Fordi at masse av en plate, der massetettheten gitt i masse per arealenhet, det må være lik massetettheten gange arealet. Da får vi massen. Men problemet her, det at massetettheten varierer fra punkt til punkt i platen. Hva gjør vi da? Ja, vi har et standardknep. Vi deler opp platen i små biter. Vi later som om massetettheten konstant på hver lille bit. Så da blir massen av en liten bit, det blir den konstante massetettheten, ganger med arealet av den lille biten. Og så summerer vi alle bitene. Der har vi altså brukt oppdeling, det partisjon. Vi har valgt en fast massetetthet på hver bit, det seleksjon. Og så har vi summert massen til hver lille bit og fått en Riemann-sum. Og det siste man da gjør, det å gå til grenseverdien og få et dobbeltintegral. Så vi skal integrere. Vi må sette opp dette integralet. Her har vi situasjonen vår, de fire linjene som begrenser området, og så har vi massetettheten. Og det integralet vi skal regne, det dette her. Her ser dere igjen, vi har massetettheten ganget med arealet av en liten bit. Det blir massen av den lille biten. Og så summerer vi alle bitene. Vi må summere over området A. Oi, jeg treffer litt dårlig her, men det skal altså være et dobbeltintegral over A. Og derved så har vi massen til hele platen. Nå har vi brukt definisjonen av integrasjon for å få satt opp dette dobbeltintegralet. For å beregne det, så trenger vi å skrive det om til et iterert integral. Og for å klare det, så må vi ha et bilde av området. Så det at vi får prøve å tegne det, her har jeg gjort det. Dere ser jeg har et koordinatsystem, XY-planet. Det jo der platen ligger. Og dette området A, det var begrenset av linjen X lik 1, som du ser her. Linjen X lik 3. Linjen Y lik X. Og linjen Y lik kvadratroten av 3 ganget med x. Ikke sant? For x lik konstant, det en linje parallell med y-aksen. X-en låst, y-en fri. Den kan få være hva den vil. Og en sånn linje y lik x, eller y lik kvadratroten av 3 ganget med x, det jo en linje gjennom origo med en viss, et visst stigningstall. Nå har ikke jeg gjort denne tegningen så forferdelig nøyaktig. Det ikke nødvendig. Vi må bare ha en idé om hvordan det ser ut, og hvor de forskjellige linjene som avgrenser området.
Nå ser vi faktisk også hvorfor de vil at vi skal regne ut i polarkoordinater i stedet for i kartesiske koordinater. For hvis jeg skulle regne ut et iterert integral i kartesiske koordinater, så ser dere at jeg måtte integrert først enten med hensyn på x eller med hensyn på y. Og begge deler er akkurat like vanskelig. Faktisk akkurat like umulig. For dette, denne integranden her, den har ingen elementær antiderivert, enten vi har x som variabel eller y som variabel. Så vi må omforme et integral i kartesiske koordinater til et i polarkoordinater. Ok, så vi skal altså beregne det i polarkoordinater. Vi får håpe at det går bra. Skal vi se polarkoordinater, hva er nå det for noen ting? Ja, det var jo da en måte å beskrive plassering i xy-planet til et punkt. Her har jeg et punkt, x, y. Det betyr jo at jeg går ut til x her, og så går jeg ut til y her. Og sammenhengen da, mellom x og y, og r og theta, polarradien, r som er avstand fra origo til punktet, og theta, den vinkelen som den posisjonsvektoren, kan du si, til xy, danner med x-aksen, vinkelen theta. Det er de to koordinatene vi nå skal bruke. Og da ser dere at x-en, den blir r cosinus theta, og y er r sinus theta. Så der har vi sammenhengen. Okay, hva betyr det her? Hva betyr det her? Ja, vi ser på linjen x lik 1. X, det var r cosinus theta. Så det er r cosinus theta er lik 1. Og det betyr at r er lik 1 dividert på cosinus theta på den linjen. Så det skriver jeg på. Der står det på den linjen. Så tar vi linjen x lik 3. Hvordan er det med den? Jo, det blir naturligvis helt tilsvarende. R cosinus theta er lik 3, så R er lik 3 cosinus theta på den. Der står det. Så var det linjen y lik x. Ser dere det at theta er konstant lik pi fjerdedeler på den linjen? I alle punktene på linjen. Theta lik pi fjerdedeler. R-en varierer, men theta er lik pi fjerdedeler. Så ligningen theta er lik pi fjerdedeler, den beskriver den linjen. Det vil si, når vi nå skal integrere, så er det vanlig å kreve at den polarradien r skal være større eller lik null. Og da blir det ikke en hel linje, men en halv linje. En linje som starter i origo og går utover mot uendelig, sånn som jeg har tegnet. Det var y lik x. Den der y lik, ja, nå har jeg skrevet på y lik x, og så var det den siste linjen, y lik kvadratroten av 3 ganget med x. Ja, da skal vi se. Theta er jo fremdeles konstant på den linjen, for det er også en sånn stråle som går ut fra origo. Og det er det samme som at theta er konstant. Men hva er den lik? Ja, theta er jo vinkelen som den strålen danner med x-aksen. Mens den der kvadratroten av 3, som jo er stigningstallet, det er tangens til theta. Det er den lengden her, dividert på den lengden der. Så tangens til theta er kvadratroten av 3, og det betyr det samme som at theta må være 60 grader, eller altså pi tredjedele. Ok, så jeg skriver på det også. Da har jeg det der. Så vet vi også at det vi skal integrere, det er jo denne massetettheten. Og den er altså x i annen pluss y i annen opphøyd i minus 3 halve. Og x i annen pluss y i annen, det er lik r i annen. Ikke sant? Det er
x, hva er cosinus theta? Y er sinus theta. Så x i annen pluss y i annen er i annen. Så det betyr at denne roen som vi skal integrere, denne er opphøyd i minus 3. Hvis du ikke er helt sikker på dette her, så gå tilbake og tenk og se og tenk igjen. Ikke gi deg før du er helt sikker på at dette er rett. Kan vi se. Det er en annen ting vi må endre også, og det er uttrykket for arealet av en liten bit. Hva er det når vi regner polarkoordinater? Jo, da er det R, det er det theta. Ikke glem den lille R-en. Vi må faktisk ha den med også hvis du tenker dimensjon, fordi at areal, det er jo meter i annen. R er meter. DR, det er en liten avstand i R, så det er meter. Dθ er en liten avstand i θ, og det er ubenevnt. Så det der blir meter i annen. Ok, da får vi prøve å benytte dette her. Vi skal prøve å sette det inn da i integralet vårt. Nå visket jeg ut den mellomregningen. Nå ser dere integralet her oppe. Det integrale over området A, det er det vi skal nå skrive som et iterert integral i polarkoordinater. Her nede har vi uttrykket for rho og uttrykket for dA. Men vi må da bestemme oss for, skal vi ta og telle med R, eller skal vi telle med theta innerst? Å telle med theta, det betyr jo å telle sirkelvis. Altså at vi teller en sirkel sånn, med sentrum i uro, altså at R er konstant, og theta går. Og så teller vi en annen sånn, og en annen sånn. Det ser ikke lurt ut. For dere ser det at noen sirkler, de vil jo da gå fra den vertikale linjen til den skrå, mens de sirklene her vil gå mellom de to skrå linjene, og en sirkel her oppe vil jo gå mellom den ene skrå linjen og den andre vertikale. Nei, det der så tungvint ut. Så da tar vi heller og teller med hensyn på R. Altså at vi holder theta konstant i det innerste integralet. Da er det R-en som går, og da teller vi langs en sånn, hvis jeg hadde fått til å tegne en rett linje. Det er ikke lett, skal jeg si dere. Bruk fantasien. Det der nå er en rett linje som går fra origo og utover. Og det skal bety at nå teller vi små bokser utover langs den linjen her. Er det bedre nå? Nei, det ble det ikke. Men det er samme linjen. Vi teller, og da ser dere at når vi skal telle med R, så er jo grensene, altså hvor den starter og hvor den slutter, det vil være avhengig av theta. Fordi at når vi er her nede, hvor theta er lik pi fjerdedele, så ser dere at vi starter på r er lik 1 cosinus pi fjerdedele, og slutter her. Men hvis vi starter her oppe, så starter vi med en større r, og slutter med en større r. Så det at grensene for r vil være avhengig av theta. Skal vi se. Nå kan du godt prøve å sette opp det dobbeltintegralet før du ser på hva jeg har gjort. Da gjør det. Har du papir og blyant? Prøv. Stopp videoen da, for nå begynner jeg. Sånn. Her kommer massen. Det innerste integralet. Altså akkurat som vi sa, den R-en den må starte på linjen R er lik 1 dividert på cosinus theta. Og så slutter den når vi kommer til den linjen R er lik 3 cosinus theta. 3 dividert på cosinus theta. Skal vi ha med oss alle sånne stråler ut? Og da må vi la theta gå fra pi fjerdedele, som er den nederste linjen, altså fra den linjen der. Og så må theta øke til vi kommer til den linjen der. Der theta er lik pi tredjedele. Så det blir integrasjonsgrensene. Så kommer massetettheten,
og så kommer DA. Kommer der. Ikke sant? Arealet av en bit ganget med massetettheten. Nå kan vi bare glemme hvor dette integralet kommer fra, starte å ordne det og integrere det innerste integralet først. Vi ser jo at vi kan multiplisere de to r-ene, så vi får r i opphøyd i minus 2, som vi skal integrere som det innerste integralet. Og det er jo lett. Her kommer integrasjonen. Sånn, her har vi integralet, så begynner jeg med å integrere det innerste. Integralet av r opphøyd i minus 2, det er r opphøyd i minus 1, dividert på minus 1. Og integrasjonsgrensene er jo de samme som vi fant. Og det der med r oppe til minus 1, det er jo det samme som 1 dividert på r. Og den minusen vi har i nevner, den kan vi sette utenfor. Når jeg nå skal sette inn integrasjonsgrensene, så er det klart at for eksempel øvre grense, skal sette inn det i 1 over r, så blir det 1 dividert på 3 over cosinus theta, som er det samme som cosinus theta dividert på 3. Den siste overgangen ser du ved å gange opp og nede med cosinus theta. Og tilsvarende blir det jo når du setter inn nedre integrasjonsgrense der. Så derfor får du rett og slett det der når du setter inn øvre, det der når du setter inn nedre. Så når du er ferdig med den innerste integrasjonen, så får du 2/3 cosinus theta. 2/3 kan du sette utenfor, så den ytre integrasjonen er da integral av cosinus theta. Og lettere kan det ikke bli. Antiderivert er sinus theta, setter inn øvre og nedre grense. Ta-da! Og så får vi svaret 1/2 kvadratroten av 3 minus kvadratroten av 2. Kan regne det du også, om du vil. Det er svaret. Hvis man har lyst til å se omtrent hvor stort det er, så kan man godt gjøre det, men vi foretrekker å ha svaret på eksakt form, for da kan vi ta med så mange desimaler vi bare måtte trenge, når vi senere skal bruke resultatet, hva vi nå skal bruke det til. Hvordan skal vi føre denne oppgaven her da, tro? Ja, vi må i hvert fall ha med integralet som viser hva massen er. Veldig viktig. Ha med det integralet. Og så må vi ha med figuren. Her har jeg tatt med figuren og bare tatt med de grensene i polarkoordinater. Hvis dere vil, så kunne dere også godt satt opp i kartesiske først, og så etterpå satt på de i polarkoordinater. Det kunne også ha skrevet hvordan du fant polarkoordinatene. Men det er egentlig ikke nødvendig. Det er morsomt å vise hvor flink du er. Ok, så har vi det. Så må vi da gjøre om integralet vårt til et iterert integral. Det har jeg gjort der. Og så må vi regne det ut. Og da er vi ferdig. Har vi fått det svaret der og gjort alt dette, ja, så blir det A.